middag trengs det grønnsaker, og de må vaskes, skrelles og kuttes, men ikke i dag. Her har du friske og spenstige grønnsaker, ferdig vasket, kuttet og blandet. Stek wokmiksen på høy varme raskt i panna. Du trenger ikke engang en wokpanne. I dag blir det vegetarfajitas med kikkerter. Med denne wokmiksen kjøper du bare akkurat det du trenger. Så enkelt kan det gjøres. Det er bare å grønne på.